Endelig fredag og endelig helg etter en lang og tøff uke. Og helg, det betyr kos, og kos, det betyr sjokolade. Sjokolade er jo godt, alle elsker sjokolade, men er det bra for helsa? Inneholder jo mye sukker og kalorier, men noen sier at det til og med kan være sunt. Det må vi finne mer ut av. Bli med! I media så har det blitt fremsatt mange påstander om gunstige helseeffekter av sjokolade. Ta en titt på dette her. Men hvordan kan dette ha seg? Sjokolade inneholder jo fett og sukker og massevis av kalorier. Spiser du mye sjokolade, så går du opp i vekt. Hvordan kan det være sunt? Stikkordet er nemlig kakaoflavanoler. Hva er det for noe? Flavanoler er et stoff som finnes i kakaobønner, og studier har vist at slike flavanoler, og spesielt en type som heter epikatekin, kan ha gunstige effekter på blodårene i kroppen. Studier har nemlig vist at epikatekin og kakaoflavanoler, de kan senke blodtrykket, og det er jo gunstig med tanke på hjerte- og karsykdom. Hvis du får deg ca. 1000 mg flavanoler, så vil det ha en blodtrykksenkende effekt. Så langt så vel. Spiser du nok sjokolade, så får du i deg epikatekin og kakaoflavanoler, og det kan senke blodtrykket, og det kan kanskje beskytte hjertet ditt. Men problemet er at mye av flavanolinnholdet, det reduseres under røsting og alkalisering for å fjerne bitterheten når man skal produsere sjokolade. Og forskning viser at du må kanskje spise så mye som en halv kilo mørk sjokolade hver dag for å få i deg nok flavanoler og epikatekin. Det tilsvarer 5 slike hver eneste dag. Det er ingen som orker. En halv kilo, det er kvalmt uansett hvor glad du er i sjokolade. Og nå snakker vi mørk sjokolade. De aller fleste, de foretrykker jo vanlig lys sjokolade, sånn som denne melkesjokoladeplaten her. Vanlig melkesjokolade inneholder mye mindre flavanoler, og du må spise langt mer enn en halv kilo for å få i deg nok flavanoler og epikatekin fra slik sjokolade. Og lenge før du har fått i deg nok av de hjertegunstige stoffene fra slik sjokolade, så har du fått for mye av de ugunstige stoffene, som for eksempel sukker, fett og ikke minst alle kaloriene fra sjokoladen. Og dessuten så er det heller ikke sånn at jo mørkere sjokolade, jo høyere innhold av flavanoler. Det finnes sjokolader som begge for eksempel er 90% mørke, men hvor den ene inneholder dobbelt så mye flavanoler som den andre. Og merk en viktig ting til. Alle disse studiene som er gjort på kakaoflavanoler og epikatekin, de er ikke gjort med sjokoladeprodukter. De er gjort med tilskudd av disse stoffene spesifikt, så man kan dermed ikke si at det å spise sjokolade vil føre til at du får lavere blodtrykk eller bedre hjertehelse. Og hva med hjernen? Det finnes også studier som viser at flavanoler kan bedre kognitiv funksjon, bedre hukommelsen, rett og slett styrke hjernen din. Er det mulig? Eksempelvis så var det en studie fra New York bestående av 1000 personer hvor de utførte kognitive tester samtidig som de oppga hvor ofte de spiste sjokolade. Og testene viste at de som scoret høyest på testene var også de som hyppigst spiste sjokolade. Men merk, det ble bare sett på hvor hyppig de spiste sjokolade, ikke hvor mye. Vi vet ingenting om de kun spiste én sjokoladerute om dagen, eller en hel sjokoladeplate. Og dessuten så sier studien ingenting om at disse personene gjorde bedre på de kognitive testene fordi de spiste sjokolade. Det kan også hende at de som spiste sjokolade ofte også var spesielle på andre måter, slik at de gjorde bedre på testene av andre årsaker. Eller kanskje de som hadde dårlig hukommelse egentlig spiste like mye sjokolade, men bare ikke husket hvor mye sjokolade de hadde spist. Resultatene er dessuten vanskelig å tolke fordi sjokoladeinntaket var selvrapportert. Vi vet egentlig ikke hvor mye sjokolade disse personene spiste. Og vi vet heller ikke hvorvidt de spiste melkesjokolade eller mørk sjokolade eller en annen type sjokolade. Og hvem vet, kanskje de som spiste sjokolade hippie bare var rett og slett flinkere til å fylle ut et skjema eller mer ærlige da de skulle svare. Men så finnes det også indirekte studier på flavanoler og hjernen som viser at blodgjennomstrømningen øker når du inntar flavanoler. Og en mekanisme kan være at flavanolene fra sjokoladen utvider blodårene i hjernen slik at det blir bedre blodgjennomstrømning gjennom hjernen. Og bedre blodgjennomstrømning, det er jo bra. Eller betyr det noe særlig i det hele tatt? Og effekten av disse studiene er egentlig ganske små og beskjedne og gir grunnlag for ganske fantasifull og spekulativ tolkning. Konklusjonen blir derfor som følger. Det kan godt hende at kakaoflavanoler og epikatekin har gunstige effekter på blodårene, på hjertet og på hjernen, men sjokolade er nok ingen god kilde til disse stoffene. Sjokolade inneholder for lite av disse stoffene, og du må spise svært store mengder for å få i deg nok flavanoler og epikatekin fra sjokolade.
så store mengder at det blir mye farligere for helsa enn gunstig. Rådet mitt til deg er derfor, spis gjerne litt sjokolade innimellom, spis den sjokoladen du har lyst på, men gjør det av de riktige årsakene. Spis sjokolade fordi det er godt, fordi du er glad i det, og fordi det gir deg en følelse av luksus slik jeg føler. Men ikke tro at du spiser noe magisk som kan gi deg bedre helse. Ha en god helg, med eller uten sjokolade. Helst med da, for min del så blir det med. Ha det bra.